kan du si litt om låten? Så det en sånn liksom power-låt, og det jo absolutt mulig å danse til den, og det må jo jeg. Jeg var jo med, liksom, med Guns N' Boys, og det elsket jeg. Og så var jeg med Sleepwalking, og det en ballade, og det synes jeg jo veldig kult, men jeg litt mer sånn, jeg må liksom være litt mer show da. Så jeg veldig, veldig, veldig spent på det her, og låten handler jo på en måte om, jeg har jo alltid vært litt sånn annerledes, har jeg følt selv da. Og jeg lever kanskje et liv som ikke sånn veldig A4, og da det ofte at mange har veldig mye mening om det, og så føler man seg kanskje litt sånn, ok, holde seg litt I hjørnet, men det skal man ikke gjøre. Man, alle kan føle på utenforskap, og alle kan føle på det å være litt annerledes, og det bare kult å være annerledes. Man skal ikke la noe holde deg hverken tilbake eller ned. Så bare kjøre sin egen vei og være et godt menneske. Og... Bra budskap, hvem som har skrevet låta di? Du, det 5 låtskrivere nede I England, og de har vært med på ganske mye Eurovision-sanger. Så det jo et godt tegn. Så... Når det gjelder sceneshow ditt, så kan du ikke si så mye, men du sier at du skal danse. Ja, men det som jeg tenker litt sånn, nå har jeg vært med 2 ganger før, og det veldig viktig for meg at det ikke blir akkurat likt sånn som før. Det jo veldig typisk meg å ha dansere og dans og alt sånt der, men jeg håper jo på at jeg kan gjøre ting litt mer unikt, sånn som du snakket om også, og gjøre et sceneshow som folk har lyst til å se igjen. Og da har jeg lyst til å gjøre litt mer enn å bare dans. Og så fikk du vist gjennom denne låta Despacito, som du hadde sammen med Adrian, at altså, fikk vist fram stemma di også. Ikke at vi ikke har gjort det I de andre låtene, men kanskje I ekstra stor grad, å synge på norsk og sånn. Ja, det blir jo, når man gjør ting akustisk, det blir jo ting veldig mye nærme, og når du tar bort alt av instrumenter uten en gitar, så får du jo frem stemmen din. Og den låten ble jo ganske nær, for den var liksom på trøndersk, og jeg følte jo den veldig selv da. Nå det jo helt show, da, men jeg kanskje gjør en akustisk versjon av den her også, bare for ja, å liksom... Ja, det må jeg gjøre. Ja? Ja, flest mulig versjoner. Ja. Har du hørt de andre låtene? Jeg har hørt alle låtene, og de helt fantastiske. Og så, det en så fin gjeng, og jeg merket, vi hadde jo sånn samling her I går kveld, og bare koset oss og sånn, og alle bare så glad og positiv, og det så fin gjeng da, og så hørte jeg låtene, og så tenkte jeg bare, shit, det er så bra. Hvem som vinner da? Åh, oh, det vanskelig ikke, å si. Kan ikke si deg selv. Nei, det veldig vanskelig å si. Jeg synes at Tom Hugo sin låt veldig fin. Jeg synes Adrian sin låt. Den satte et frysning på kinnene, liksom. Ja, ja. Og så synes jeg at Disa sin absolutt jævlig kul også. Men herregud, det så mange veldig gode låt. Det liksom, altså musikk jo smak. Og noen liker mora, noen liker søster, skal jeg ta si. Men det liksom, ja. Jeg tror det veldig subjektivt, men det vel kanskje min favoritt.